Pappa slo mamma. Første gangen jeg tok kontakt med helsesøster, hadde jeg på meg denne genseren. Jeg gjorde det fordi foreldrene mine kranglet. Pappaen min skrek til mammaen min, og pappaen min slo henne. Han slo ikke meg, men jeg var veldig redd. Helsesøster hjalp meg veldig. Nå bor ikke mamma og pappa sammen lenger.